Anne Dahl Torp, du ser smashing ut I svart. Har du valgt antrekket selv, eller var det Pia som valgte for deg? Nei, det Pia som har valgt for alle sammen. Pia bestemmer alt I dag. Vi hadde det veldig gøy. Vi har I del tatt hatt en veldig morsom dag, for vi har ventet helt sinnssykt lenge. Så vi har koset oss med kaffe og godteri bak scenen her. En 21 jenter, så vi har hatt det skikkelig hyggelig. Det har vært dritgøy. Ja, var dette som et slags skuespill, eller? Dette her, ja, definitivt. Eller jeg vil vel tro at det var litt I brytningspunktet, men jeg synes jo det veldig fint at Pia tar med seg. Eller nå har hun jo designet helt fantastisk fine kjoler, arbeidet dag og natt I månedsvis, så det et veldig stort og rørende arbeid hun har gjort. Og ved at hun tar med seg sine skuespillervenner på visningen da, av disse, så tar hun liksom med seg litt av skuespilleridentiteten sin inn. Det viser også at det kjoler som mer vanlige folk, ikke bare modeller, ser fine ut I. Så det synes jeg veldig fint på mange måter. Ja. Hvis du skulle lage den kolleksjonen, hvor... Det har ikke sett ut, så det blir ikke noe. Jeg hadde vært mer sånn jordnært. Ja, I bokstavlig talt. Med dritt på.